Da skal vi snakke litt om endotrakeal intubasjon. Kort først litt om utstyret vi trenger. Dette er et laryngoskop som ser sånn ut, med et lys på tuppen. Forskjellige typer blader. Kommer litt tilbake til det etterpå. Vi har en tube som ser sånn ut. Der er det en liten plastikkballong på tuppen som vi kan forsegle ned til luftveiene med. I tillegg så har vi en mandreng som vi gjør at tuben blir lettere å forme på den måten vi vil, og stiver av litt. Vi må ha en maske og bag, gjerne kaptograf, magilstang, kjekk å ha, og noe til å feste tuben med etter at vi har satt den ned. Når vi skal intubere, så er det nok en gang viktig med god leiring. Og det har vi gjort her, legge i sniffing position. Gjerne da heve hodet litt igjen for å bedre oksygeneringen. Og så er det veldig, veldig greit å ikke gjøre dette alene, så jeg trenger to hender til, minst. Bra. Mens Ole Christian finner fram utstyret vi skal bruke, så står jeg og preoksygenerer, det vil si jeg gir oksygen. Viktig poeng her er jo å ha et sug tilgjengelig, fordi det kan fort komme litt oppkast fra magen her. Hvis det er en hjertestans, trenger vi ikke gi noen medisiner når vi skal intubere, men er pasienten, har han ikke stans, eller bare er bevisstløs, så må vi gjerne gi medisiner, og da er det narkosemedisiner vi må gi for å sikre at pasienten ikke får komplikasjoner under intubasjonen. Når Fredrik her går inn og skal laryngoskopere, så har ikke han sjans til å drive noe annet enn akkurat å se inn her. Så hvis han ber om sug, eller han ber om tube, så må jeg være klar med det her. Og så er det god kommunikasjon viktig rundt dette. Da skal vi snakke litt mer om laryngoskopi. Så da lar vi Vivian få lov å ligge litt igjen. Laryngoskopi er, som navnet sier, skopere larynx. Vi bruker et laryngoskop. Der har vi to forskjellige blader vi bruker. En er det kurva, som vi kaller Macintosh-blad. Flere størrelser. Vanligste til voksne er 3 og 4, eller såkalt kort og langt blad. Vi har også det som kalles Miller-blad, som er disse flate, som gjerne blir brukt på nyfødte og bittesmå barn, med litt annen teknikk. Jeg demonstrerer det veldig kort. Med Macintosh-blad så er hele poenget at denne skal føres ned langs tunga på siden, og prøve å løfte vekk tunga, sånn at vi ser komme bak tunga foran epiglottis, som er den flappen som henger der, og løfte fram så vi får sett ned til inngangen av luftrøret. Når det gjelder Miller-blad, har den litt annen teknikk. Den har en fordel når pasienten er veldig liten, eller har en larynx som ligger veldig langt fram. Da skal man ned i munnen og ta med epiglottis og løfte opp for å se. Skal laryngoskopere, bruker jeg venstre hånd og passer på å ha en god arbeidsstilling. Jeg tar tak med høyre hånd, åpner munnen og tar forsiktig, vær forsiktig med tennene, og legger ned langs høyre side av tunga, og fører ned langs høyre tungerand, og løfter forsiktig opp. Jeg skal ikke bikke, for da ryker tennene, men jeg skal være forsiktig ned, og så skal jeg løfte i skaftets retning. Og her ser jeg veldig fint langt ned i luftrøret. Her kan jeg også se om jeg finner noen fremmedlegemer, eller sånne ting. Ser jeg det, så kommer denne geniale oppfinnelsen, magilstang, som er en klype, hvor jeg fortsatt kan se hva jeg driver med, selv om jeg bruker den. Kan pirke ned i og fjerne eventuelle fremmedlegemer. Dette her, laryngoskopi, er det som er vanskelig med intubasjon. Det er å gjøre en god laryngoskopi, og det må øves på. Gjerne på en anestesiavdeling, hvor man får sett ganske mye forskjellige pasienter. Så dette her er noe som du virkelig trener på. Det er ikke sikkert du kommer til å få bruk for det, men den dagen du får bruk for det, med fremmedlegemer, eller der hvor du ikke får luft i pasienten, så er det svært viktig med å kunne laryngoskopering. Når vi skal laryngoskopere, så er det flere grunner til at det er lurt å være mange hender. Det ene er jo det at i det vi går ned her, så kan det hende vi ikke ser noe, enten det er blod eller oppkast og sånt, og da trenger vi et sug. Og det har makkeren min gjort klart. Gode assistens med riktig side også. Ja. Og så suge for å i det hele tatt kunne se noe som helst. En annen ting er at det kan være vanskelig å se selve larynx, selv om man har gjort dette noen ganger, og da kan det være at anatomien er sånn at vi må trykke litt på selve strupehodet for å få innsyn.
Det er vanskelig å gjøre det samtidig som man eventuelt skal sette ned en tube. Derfor så kan det være greit med en hånd til. Hvis vi tar den hånda, og så presser du her. Så du kan også få beskjed om å få holde deg på halsen, og det er ikke for å kvele pasienten, men det er for å hjelpe meg til å få den tuben ned. Så finner jeg en posisjon der. Fint. Da har jeg en hånd som jeg kan bruke til enten å fjerne fremmedlegemet med, eller til å få ned en tube. I tillegg, det siste, er det at når vi har fått tuben ned, så er det viktig å evaluere om tuben er på plass. Og det er også litt vanskelig å gjøre helt alene, det kommer vi tilbake til. Da er tiden kommet for at vi skal intubere pasienten. Jeg har preoksygenert, Ole Christian har funnet fram alt utstyret, og sjekket at det virker. Da er det sånn at jeg tar laryngoskopet, åpner det, som det er lys på, og titter ned. Forsiktig langs høyre side av tunga. Er litt forsiktig. Og ikke bikke, men løft i skaftets retning. Og så ser jeg det at jeg må ha litt hjelp på halsen her. Da holder du der. Fint, så får jeg tuben. Og putter den ned. Så trenger jeg Ole Christian til å fjerne mandrengen. For jeg holder den tuben så ikke den glir ut. Fjerner mandrengen. Der. Sånn. Så fjerner jeg forsiktig laryngoskopet. Jeg holder. Blåser med kreftsprøyta for å forsegle ned i trakea. Setter på den. Og legg merke til at vi har satt på kapnograf. Det er et viktig poeng. Når jeg nå blåser, så må jeg vite at den tuben sitter i trakea. Og ikke ned i esofagus. For det er livsfarlig. Det ser vi at jeg nå får endetidal CO2. Jeg får kapnografkurver. I tillegg så ser jeg at det løfter seg fint i brystkassa. Og så skal Ole Christian ta fram stetoskopet og lytte på begge sider. Begynner på magen. Der hører jeg ingen lyd. Og jeg hører lyd på høyre, og jeg hører lyd på venstre. Fint. Da er jeg fornøyd med det. Jeg slipper ikke denne tuben før den er fiksert. Og det jeg er opptatt med å ventilere, så det må Ole Christian gjøre. Da er den fiksert, og vi kan begynne å tenke på å flytte pasienten til et mer egnet sted.